Vet dere hva? Det var gøy likevel. Fordi vi var sammen. Vår tur, den fikk en elendig start. Vi skulle bo på et sted som var av fallet ferdig art. Bagasjen vår forsvant momentant. Og snakk om sjokken, apeflokk kastet bær til vi forsvant. Men nå vel være glad for å skulle reise hjem, men jeg vet ikke helt. Enig. Vi fikk aldri sett de varme kildene. Og det er sikkert mange flere eksotiske dyr å se. Sier dere det jeg tror dere sier? Vi vil gjerne bli. Kan vi? Ja, kan vi? Ja, det er i orden for meg. Jeg mener, det er fantastisk for meg. Bring oss til de varme kildene, er dere snille? Mitt syn var først at dette ble litt kjent, men alt vi opplevde her har gitt oss mer smak, rett og slett. Litt krøll, problemer av alskens slag, lot vår familie bli minnet på at vi er et lag. Åh, familieferie, mamma.